Ja, det nok mye rar forskning i USA. Men jeg har nå likevel bestemt meg for å gi amerikanerne en sjanse. Professor Lipa, good to meet you. I'm very happy to be here. I want to hear about your huge survey. Okay, well, my office is right down here. Der vanlige undersøkelser har noen tusen respondenter, har Lipa fått svar fra over 200 000 kvinner og menn i 53 forskjellige land. Europeiske, nord- og søramerikanske, afrikanske og asiatiske land. I alle disse landene ble menn og kvinner spurt om hva de har lyst til å jobbe med. Og hva fant han? There's a big difference. Men are much more interested in the thing-oriented occupations, things like being an engineer or mechanic. Women, relatively, are much more interested in the people-oriented occupations. Could the reason for this pattern be that women all over the world are, you know, they are encouraged to, you know, you're a woman, you, mm-hmm. you know, to communicate, to talk, to be social? Well, it's possible, and certainly there's some truth to that, but you would expect it to change somewhat across countries if cultures were a big influence on this. It was absolutely consistent across the 53 nations. In other words, that was every bit as strong in Norway as it was in Saudi Arabia or Pakistan or India or Singapore or Malaysia. It was just, that's a big difference between men and women. And it seems to be a big difference in all the 53 nations. Men hva tror Lipa orsaken til disse tverrkulturelle kjønnsforskjellene? When you see a result like that, where the two lines are pretty flat and they do not change across countries, that gives you a hint that something biological is going on there. Ja, kan det kanskje være noe biologisk her? Lippas studier peker i retning av at det kan være noen medfødte forskjeller, men det ikke noe bevis. You know, as scientists, we never believe something based on one study or one kind of result. You kind of look at a pattern of results. Well, one way you can try to answer the biology question is, does it occur early in development? Ah. Hvor tidlig kan man egentlig se interesseforskjeller mellom gutter og jenter? De fleste har lagt merke til at gutter og jenter leker med litt forskjellige ting. Men professor Trond Diseth ved Rikshospitalet har studert dette systematisk. Han har utviklet en test for å finne ut om det noen kjønnsforskjeller allerede ved tidlig alder. Det Harald Eia. Ja, det stemmer det. Velkommen til barnesykehetsseksjon, Rikshospitalet. Trond Diseth avdelingsoverlege og professor ved barneklinikken Rikshospitalet og jobber med barn som født med misdannede kjønnsorganer. Og som et ledd i å kunne fastslå om barnet en gutt eller en jente, bruker Diseth en leketest. Vi har definert 10 ulike leker. Det fire feminine leker. Det fire maskuline definerte leker. Og så det såkalte nøytrale leker. Disse tilsammen 10 lekene plasseres i et bestemt mønster. Og så sitter vi med videoopptak og observerer barn i berøring av leken. Og det vi da ser klare forskjeller mellom friske gutter og jenter fra 9 måneders alder og oppover. I forhold til at gutter velger maskuline leker, jenter velger feminine leker. At gutter vil ha gutteleker og jenter jenteleker i 9 måneders alder kan jo komme at de allerede påvirket av kjønnsroller, men disse tror ikke det. Barn født med en klar biologisk disposisjon i forhold til kjønnsidentitet og kjønnsrolleadferd. Og så vil miljøet, kulturen, verdiene, forventningene rundt oss forsterke eller moderere det. Du tenker liksom at samfunnet kan skyve en del på dette, men bare så og så langt? Ja. Ikke avgjørende i forhold til å endre den iboende identiteten og anlegget for kjønnsrolleadferd. Jeg finner frem mobilen min for å vise Diseth noen klipp fra intervjuet med Jørgen Lorentzen. Til tross for litt tekniske problemer, så får Diseth med seg kjønnsforskerens skepsis. Jeg må holde den litt opp til øret, for det ganske dårlig lyd. Ja, veldig. Når man leser sånn om undersøkelser at menn og kvinners hjerner ulike,
Ja. Hva tenker du da? Da tenker jeg at det gammeldags forskning. Mesteparten av disse, den type forskning også tilbakevist i senere undersøkelser. De fleste snakker ikke sånn lenger, om at hjernen skrudd sammen på forskjellige måter. Ja, han sier at det gammeldags. Mm. Du driver litt med gammeldags forskning. Mm. Ja, jeg hører han sier det, og det vil jeg sterkt tilbakevise, for jeg sitter da med en haug med studier og publikasjoner av helt ny dato fra inneværende år til og med, og fra 2008, 2007, 2006, som har et helt annet og klart budskap. Så det ikke gammeldags forskning, det forskning som helt i forskningsfronten i dag. Ok, her står ord mot ord. Og det Diseth har vist meg jo heller ikke noe bevis. Men går det an å finne noen kjønnsforskjeller enda tidligere? Simon Baron-Cohen britisk professor i psykiatri, og han har gjort noen banebrytende eksperimenter på nyfødte barn. Og for å snakke med ham må jeg dra dit mor og far ikke hadde råd til å sende meg for å studere, til Cambridge og det legendariske og ærverdige Trinity College. Trinity College ble grunnlagt i 1546 og har i alt vunnet 32 Nobelpriser. Det har også huset folk som Isaac Newton og Ludwig Wittgenstein. Dette britisk forskning på sitt ypperste. Excuse me, is this Trinity College? Yes. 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 Here we are. Det går inn inngang til småfolk. Oi. Det fint da, men så er finere på Blindern. Simon Baron-Cohen, han ekspert på autisme. Men den forbindelse så har han også kommet over noen viktige forskjeller på gutter og jenter fra fødselen av. Det som litt ekstra gøy for meg med professor Simon Baron-Cohen, at han fetteren til Sasha Baron-Cohen, som spiller Borat og Ali G. Og Bruno. I'm Bruno. Det en meget talentfull familie. Både god innenfor komedie og vitenskap. Hello. Hi. Nice to meet you. Hi, Simon Baron-Cohen. Harold. Hi. Okay. Good. Yeah, sure. Sorry to keep you waiting. No problem. Right. Jeg oppdager fort at Simon Baron-Cohen ikke har lært så mye om TV av fetteren sin. And do I look at you? Is that right? Yeah. I ignore the camera. And... Yeah. Sure. Unless... Okay. You want to be the host of the show? It's tempting, huh? Take over the whole thing. I've got it. Okay. Jeg ber Baron-Cohen fortelle meg om eksperimentet han gjorde på nyfødte barn. We looked at babies who were one day old. And again, we presented them either with a mechanical object or a face to look at. And filmed how long does the baby look at each of these two objects. And we find that more boys look longer at the mechanical object and more girls look longer at the face, even on the first day of life. So this is before toys have been introduced or various cultural biases or prejudices have been introduced. Baron-Cohens funn tyder på at disse interesseforskjellene må ha oppstått før barna ble født, i fosterlivet. What we know is that boys and girls are producing different amounts of hormones, but particularly testosterone, that boys are producing twice as much testosterone as girls. And this hormone, testosterone, influences the way the brain develops. Men hvordan vet han at det testosteronnivået i fosterlivet som lager disse interesseforskjellene? We've measured the testosterone when the baby is in the womb, and we've waited till the child is born. And we've looked at their behavior. What we found was that the higher the child's testosterone prenatally, the slower they are to develop language when they're a small child, and the less eye contact they make, again, at the age of 1 or 2 years old. So the more testosterone is associated with slower language development and slower social development. Så mange kjønnsforskjeller kan egentlig komme av ulikt testosteronnivå. Men hva skjer hvis et jentefoster får unormalt mye testosteron? It's a genetic condition where you produce too much testosterone. And girls with this condition show a very masculine pattern of toy preferences.
Testosteronnivået i fosterlivet ser ut til å gi ulike evner og interesser tidlig i livet, men det en varig effekt? We followed these children. They're now about 8 years old, and so we're interested to see how they're turning out. And what we find is that as they get older, the children who had higher testosterone have more difficulties with empathy, with recognizing other people's emotions, or taking somebody else's perspective. But they also have a much stronger interest in systems, in understanding how things work. So even if you ignore what sex somebody is and just look at their hormone levels, you can predict their pattern of interest. Hormonforskjeller ser ut til å skape mange av de forskjellene vi ser mellom gutter og jenter. Og disse hormonforskjellene styrt av ulike gener på X- og Y-kromosomet. Men hva kommer disse genetiske forskjellene av? Hvor kommer disse ulike genene fra? For å finne svaret på det, må vi tilbake i tid. Bakover i menneskehetens historie.